Hei til dere på København-båten. Vi skulle selvfølgelig veldig gjerne vært sammen med dere der. Men selv om vi ikke sitter i samme båt, så er vi i samme båt. Lykke til med seminaret. Nå ror vi. Ja, ta din åre fat. Ser vi ut som direktører akkurat nå? Ja, jeg føler jo det. Ja, det syns jeg. Jeg syns også det. Klarer dere å ro synkront? Okay. Vi må samarbeide. Ja. For nå tenker jeg at vi kanskje skal prøve oss på en snuoperasjon. Ja, men da kan jeg fortsette. Ja, og så tar jeg en synergieffekt av samarbeid. Nydelig. Noe av det som gjør oss så bra, er jo at vi er forskjellige. Ja. Og at vi kanskje har litt forskjellig plan da, om hva vi skal. Ja. Men da får vi snakke sammen da, og sette oss sammen i båten og finne ut av hvilken retning vi skal ro. Ja, vi klarer det. Du, pass på, det er et skjær. Det går bra. Ja. Det er jo innbyggerne og blant dem lag og foreninger som gjerne kjenner lokalsamfunnet best. Så det er veldig viktig at kommunen, lag og foreninger og andre aktører sitter i samme båt når det gjelder den stedsutviklingen og aktivitetsutviklingen. Og de ønsker at vi skal være nære og tett på, og det akter vi å gjøre. Ja. Og til dere som sitter her på den andre båten, så skal dere ha med dere det, at vi ser at dere har jobbet med samarbeid mellom offentlig og frivillighet. Dere har jobbet med aktivitet i lokalsamfunn, og det er nettopp ting som vi også er opptatt av å jobbe videre med i ny kommune. Godt seilas! Skip ohoi! Neste gang er vi med. Neste gang tar vi samme båt. Ja, vi tar samme båt. Ja, ja.